Husk at det er to ting som lover å ha med på eksamen. Det ene er kalkis. Var den ikke online, så er kalkis lov. Og det andre er formelsamling. Og det er kun formelsamling med, som å kjøpe Odin bok og papir, som lover å ha med. Det er ikke lov å printe ut selv og ta med. Men det er lov å skrive kommentarer, små kommentarer, highlightinger, understrekinger, piler hit og dit på en, for formelsamlinger. Men ikke skrive av hele eksempel. Og hvis vi ser på formelsamlinger, så ser du at jeg har tatt med sånne oversikter som dette her i formelsamlinger. Dette her er med i formelsamlinger. Så da står det meste der. Og husk også på det vi sa på forrige time, at gjør dere kjent med formelsamlinger. Og hvis vi ser for eksempel på side 60 i formelsamlinger, der har vi den viktige formelen der, som jeg tipper at dere kommer til å bruke i andre sammenhenger enn bare i øvinger. Så gjør dere kjent med formelsamlinger. Kjøp formelsamlinger hvis dere ikke har det, for den dere har gjort det enda, for da, den får dere med på eksamen. Ok. Så skal jeg bare gi et lite eksempel på det jeg mener med heltallskorreksjon. Og det er bare en liten enkel teknikk som gjør at vi får et litt bedre tilnærmelse. For som vi sa, hvis vi går på side 251, så er det da 7-8 diskrete fordelinger går over til normalfordeling. Og det er da at som regel så ønsker vi å tilnærme, hvis vi har for eksempel en binomisk fordeling, eller Poisson, eller hypergeometrisk, så er den gitt ved veldig kompliserte formler. Husker dere at vi har regnet litt på det, blant annet binomialkoeffisienten og så videre, og nå måtte vi inn i kalkisen og finne den C-en, hvis dere husker det. Den der, hvis vi skal regne ut den her, ja, jeg tror vi kladder litt her borte i stedet for. Hvis vi skal regne ut for eksempel 7-3, så går vi inn i kalkisen, og så var det en knapp som heter NCR, var det ikke det? Og da må det være 7CR, og så execute. Da får vi det tallet der. Slik at hvis vi skal regne ut binomialkoeffisienten og binomialfordelingen, så er det ganske komplisert matematisk. Med kalkis og alt det her. Men ofte så gjør vi tilnærmelser og sier at dette er tilnærmet lik normalfordeling under visse betingelser som vi nevnte i forrige time. Og da blir det her bare tabelloppslag. Da slipper vi alt det her kalkistyret i mange sammenhenger. Og det er det vi skal gjøre et lite nummer ut av nå. Og hvis vi da ser på et eksempel. Dette er et eksempel på binomial fordeling, og nå skal vi se på eksempelet på side 252. Der har vi et eksempel, og vi bruker ikke tid på å sette det i en kontekst og sånne ting nå. Nå gjør vi kun det tekniske i første omgang, og så ser vi på reelle eksempel i øving 7 i stedet for. Men at x er binomisk fordelt, og det er Nils og Petter. Og Nilsen i tilfellet her, det er 6. Og suksessannsynligheten, det at det skjer en suksess, er i dette tilfellet 50%. Altså 0,5. Ja. Så skal vi for eksempel regne ut, skal finne, det er oppgaven, skal finne, og så x-ene er en stokastisk variabel. Og vi har ikke definert den enda, men vi skal bare finne sannsynligheten. Det er oppgaven. Vi skal finne denne karen her. Og så, for da skal vi gjøre det først eksakt. Her gjør vi eksakt. Og så gjør vi det her etterpå.
tilnærmet. Og så sammenligner vi dem, og så ser vi hvor nære vi eller hvor langt unna vi Men legg merke til en ting da, her har vi bare 6 forsøk. Men det ganske bra tilnærmelse likevel, skal vi se. Så endelig 6 nesten uendelig, så vi ser at det skal ikke så mye til før vi ganske nære. Men la oss se på det her først. P av x mindre enn lik 2. Det jo det røde arealet der. Og det hakket areal, for dette diskret. Den her jo en diskret sannsynlighetsfordeling, hakket det. Så den eksakte binomiske, det den røde trappa som vi ser på figuren. Og det den samme som sannsynligheten for at x lik 0, pluss sannsynligheten for at x lik 1, pluss sannsynligheten for at x lik 2. Kjøper dere den? Og nå kommer på en måte det tekniske da. Det at nå må vi slå opp i formelsamlingen. Og den ser sånn ut. Og her på side 86, så hvis alle, nei det ikke, jo det det. Hvis alle slår opp på side 86 i formelsamlingen, side 86 i formelsamlingen. Og når vi slår opp på side 86 i formelsamlingen, så ser vi på en binomiske, øverste venstre. Den har 2 parametre. Og den er diskret. Og det så vi jo fra i stad, for den ser jo veldig hakket ut, ser du. Det kan stemme, det er veldig hakket og diskret. Og der er den eksplisitte formelen for fordelingen for en stokastisk variabel som er binomisk fordelt. Så hvis vi skal regne ut den her og regne ut eksakt, da er det ingen annen måte å gjøre det på enn the hard way og mye arbeid å sette inn i formelen og regne på. Så la oss gjøre det. Binomiske koeffisienten, og hva er Nilsen i vår sammenheng? Jeg skriver det bare nå generelt da. Nils og 0, da er x'en lik 0. Gange p opphøyd i 0 til. Ja, kanskje skal bare ta og sette inn. Nei, jeg vil ta og gjøre det. Jeg vil ikke sette inn tallet med en gang. Jeg har ikke lyst. Gange 1 minus p opphøyd i Nils minus 0 pluss Nils 1 gange p i første 1 minus p i Nils minus 1 pluss Nils 2 p opphøyd i andre 1 minus p opphøyd i Nils minus 2. Det her er lik. Og nå kan jeg sette inn tall. Og da blir det 6, 0, 0,5 i 0 til 1 minus 0,5 opphøyd i 0 til pluss 6, 1, 0,5 opphøyd i første 1 minus 0,5 opphøyd i 6. Ja. Bra. Supert. 6 minus 0. Pluss 6, 2, 0,5 opphøyd i andre. 1 minus 0,5 opphøyd i 6 minus 2. Det er en del arbeid, men sånn er det dessverre. Og når vi regner ut det her, så får vi 0,015 6250 på den første, pluss 0,093 750 pluss 0,23 43 75. Oi, sånn.
Sånn har jeg lyst til at dere skal føre denne type oppgave. Og jeg tror dere får det I øving 7, og kanskje dere får det I andre sammenhenger. Steg 1. Skriv opp hva det her og hvis det har stått større enn der, da, hvis det har stått større enn 2, da, hva har vi gjort da? 1 minus. Bra. Og da vi enige at det her blir mindre enn eller lik 2. Når det diskret, så man forsiktig med likheten. Når det kontinuerlig, så betyr det ikke så mye, av grunnen som vi enda. Da det 0, 1 og 2 som med, og så satt inn I formelen. Og formelen, den finner vi, for den oppgir ikke I oppgaven, altså. Jeg sier bare at x-en binomisk fordelt. Og da må vi selv slå opp I formelsamlinga på eksamen, og finne formelen. Og den ser sånn ut, men det jo ganske takknemlig da, siden oversikten ser slik ut. Så det ganske oversiktlig. Og så satte inn bare det her utentall, altså at Nils og Petter Nils og Petter, uansett hva det oppgitt I oppgaven, så bare bruker vi Nils og Petter I børjan. Og så satte inn tall. Og så kan jeg regne ut hver enkelt av dem. Og så summerer jeg. 0,34 3,75 Exakt. Ok, skal vi ta en tilnærming, eller? Og prøve å se hvordan det her blir om vi tar en tilnærmelse. Det betyr at da tar vi det arealet her egentlig, og tar det arealet her. Altså, det vi da må gjøre, da må vi ta en svarte her. Vi skal ta fra 2, så ser du det, at vi skal ta p av x mindre enn 2, da blir det sånn. P av x mindre enn lik 2, og det tilnærmet lik, hvis vi skal bruke normalfordeling, så det fra 2 her nå, der, og så skal vi gå langt den svarte her. Da ser du at vi mister litt areal her, eller vi får litt for mye areal her, og litt for lite der, og for mye der, og for lite der. Men vi ser at vi mister jo hele dette grønne her. Ser dere det? At, for det eksakte jo det blå, eller det røde trappa her. Så vi mister jo hele det arealet her, når vi bruke den svarte. Så hvis vi I stedet for hadde integrert, eller hadde I stedet for tatt med oss den halve der ekstra, så ser du at da får vi en litt bedre tilnærmelse. For hvis vi nå tilnærmer her med normal fordeling, eller sånn da, da blir dette her bare... Skal vi se. Da kan vi ta og... Hvis vi antar at dette her kan tilnærmes ved normalfordeling, da kan vi bare standardisere for å komme I Z-verden og Gauss. Og da blir det bare et tabelloppslag. Så la oss prøve det. Da blir ikke tilnærmet lik riktig enda da, faktisk. Men da blir det sånn x, og så blir det mindre eller lik, og så det 2... Og sånn. Ulikheten rett vei? Ja. Hva vi må gjøre for å komme... Hvordan verden vi I nå? Og vi skal komme til? Og hva må vi da trekke fra? Mya, eller e av x. E av x her. Og da må vi trekke fra e av x her. Og så det ene, og hvis vi deler... Og nå må vi skvise grafen. Hva gjør vi da? Dele på sigma av x, ja. Sigma av x og sigma av x.
Ok. Og hva denne karen her? Det svart, ja. Og så kan vi sette inn tall. P av... P av Z er mindre eller lik, og så setter vi inn tall. 2 minus forventninger, og den har vi regnet ut litt tidligere. Her har vi regnet ut den. Den var 3. Delt på sigma. Og sigma den fant vi her. For der er jo en binomisk fordeling, og da er det enkelt å finne variansen. Det er standardavviket. Det er 1,22. Og så setter vi inn kalkis. Hva det her blir da? 2 minus 1 delt på 1,22. Det blir minus 0,4082. Nei, det gjorde en liten feil, ja. Ja, det gjorde en liten feil. For nå kommer korreksjon. Og da sier det at når jeg nå skal gå over til normalfordeling, og gjør det som en tilnærmelse, da sier det at i stedet for å starte på 2, som blir her, som da misset i dette arealet, og siden jeg mistet dette arealet, så hadde det vært bedre for meg å starte på 2,5 i stedet for. Slik at jeg legger til her, så legger til, plusser på 0,5, og skyter den inn der. Og da kan jeg si at det her er, nå kommer tilnærmet lik igjen. For det her er tilnærmet lik, Z er mindre eller lik 2 pluss 0,5 minus 3 delt på 1,22. Og nå kan vi sette inn her. For nå blir det her kalkisarbeid. Og dette, det er lik minus 0,4082. Og det her er altså P av Z er mindre eller lik minus 0,4082. Og det her, det er jo per definisjon Gauss. Er dere enige at dette er Gauss-argumentet? 0,4082. Så det her er Gauss av et negativt argument. Så nå har vi Gauss av et negativt argument. Hva gjør vi da? Ok. Du får 0,4098? Ja. Ok. Så du får 2,5 minus 3, altså det er minus en halv. Delt på 1,22. Ja. Og da får du 40... Minus 0,40. Ok. Jeg tror ikke det betyr så mye, for da tabellen har ikke nok desimaler. Men la oss bare ta da. Du får 40,98. Greit. Jeg tror ikke det betyr så mye, da, som sagt. For det at... Ja, vi kan gjøre det sånn som du sier, for det at, da får vi trening i å slå opp riktig i tabellen. Men det er jo fortsatt negativt, da. 1 minus det positive. Bra. 1 minus det positive, som er 0,4098.
Hvordan side står i nå slår vi opp i formelsamlinga. Hvordan side i formelsamlinga står tabellen hen? 81. Bra. Ok, skal vi finne det her samme som 0,41 cirka, ikke det? La oss finne 0,41. Oi, sånn. Det ble litt stort dette. Her jo 0,4, ikke sant? Ok, nede. Og 0,41 der. Enig? Ok. Og da blir det samme som 1 minus 0,6591. 0,6591. Og hva blir det? Nå må dere bruke kalkisen da. Siden det her kanskje feil notatene litt. 0,3409. Er dere enige i det? To strek foran og to strek bak. Synes dere at det var en god tilnærmelse? Du må sammenligne den her, som tilnærmet, med den her. Den som jeg har sagt, så tilnærmet. Gjør det, ja. Ja. Ja, det sånn som skjer altså når det nattarbeid. Jeg sa jeg skulle slutte med det, men jeg tror ikke helt greie det. Men la oss se på hovedkonklusjonen her. Hva konklusjonen? Synes dere var en bra approksimasjon? Ganske så bra. Og det, på tross av det faktum at vi hadde bare hvor mange forsøk, så du ser at det blir ofte et bra svar altså. Men så kommer tingen. Nå må dere følge godt med. Hva om vi skulle ha funnet, for eksempel, at P er mindre eller lik 30? Hvis vi da skulle regne ut dette eksakt, hvordan måte vi har gjort det? Hvordan skulle vi ha gjort det? Bare regne ut eksakt. Ja, det blir P av 0, pluss P av 1, pluss P av 2, pluss 3 av 4, pluss P av 5, pam, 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 og helt opp til 30. Det blir mye arbeid. Nei, jeg har ikke formel for det. Men hvis vi gjør en tilnærmelse, så kan vi gjøre det sånn. For om det her står P av x er mindre eller like 30, så blir det her akkurat like lite eller like mye arbeid som før. Ser dere, men svaret blir jo rimelig nære da. Ser dere fordelen med å kunne approksimere diskrete sannsynligheter til en normalfordeling i en del sammenhenger? Nå har jeg lyst til å tjuvstarte faktisk på oppsummeringen og verdensbildet som en liten reklame for den forelesningen jeg skal ha om nøyaktig en uke, torsdag om en uke. Da skal jeg fortelle dere litt om hvordan vi skal gjøre det da. Men før vi gjør det, en liten ting tilbake til øving 7. Jeg sa i går at og hjelp dere litt i går med oppgave F1F. Og jeg vil repetere det en gang til, så jeg er sikker på at alle har forstått det. Og det at jeg sier det her både i går og i dag, og gir det på øving,
Det kan dere få lov å tolke slik dere vil. Og hvis vi ser på øving 7. Øving 7. Oppgave 1F. Oppgave 1 dreier seg om salg av biler. Og det vi starter med å se her er egentlig det at XI, hvis vi ser her, at XI er lik antall biler solgt i dag, eller på dag nummer I. Og la oss si at du har 303 åpningsdager, eller hva det i året, så er I-en da åpningsdag nummer I i løpet av et år. Og da spør oppgave F. Hva er sannsynligheten for å salge mer enn 220 biler i året? Skal finne. P av selger mer enn 220 biler per år. Det er denne størrelsen vi skal finne. Så hvis vi ser på det her, per år, er dere enige at det vi da skal finne, det er summen av antall biler som selges i dag, åpningsdag nummer 1, pluss summen av antall biler som selges i åpningsdag nummer 2, pluss summen av antall biler som selges i åpningsdag nummer 3, pluss summen av antall biler som selges på den siste åpningsdagen, Nils. Og det skal være mer enn 220. Er du enig at disse to karene her, altså denne og denne, er dere enige at dette er samme tingen? Ja. Skal vi klodde litt, bare på siden her, som ikke blir en del av oppgaven egentlig. Men dere er enige at der står det større enn, og det er det samme som 1 minus mindre enn. Så hvis jeg tar det her, skriver det kort versjonen bare som en kladd da, P av større enn 220, det er det samme som 1 minus P av mindre enn lik 220. Enig? Men det er jo samme som 1 minus P av x lik 0 pluss P av x lik 1 pluss P av x lik 2 pluss P av x lik 3 pluss P av x lik 4 pluss P av x lik 5 pluss P av x lik 220. Parentes slutt. Da kan vi bare sette i gang og regne. Skal vi lage eksamensoppgave på det?
Og vel så det. Så la oss prøve å være litt smart og gjøre en tilnærmelse i stedet for å gjøre livet enklere for oss. Hva er det vi skal gjøre nå? For å komme tilbake til hva slags teorem er det vi ser for vi kommer til å bruke som vi lærte i kurset her, som kanskje er hensiktsmessig. Det er oppgaven foran FN da. Sentralgrenseteoremet. Men den sier jo bare noe om gjennomsnittet. Da gjør vi om til gjennomsnitt da. Og hva gjør vi for å gjøre om til gjennomsnitt? Ja, for det er lov. Altid. Hvis vi deler på Nils på ene sida, så må vi dele på Nils på... Så det er prisen vi betaler at hvis vi deler på Nils her, så må vi dele på Nils der. For hva blir dette dyret her nå? Hva blir den karen der? Det blir x-bar, ja. For det her, det blir jo ingenting annet enn gjennomsnittet. Skal nå være større enn 220, del på Nils. Ja. Men hva gjør vi nå da? Hvorfor skal vi ta en minus? Ja, stemmer, helt rett. Og så det hun sa da at dette er feil vei. Ja, da tar vi en minus da. En minus p av x bare mindre enn eller lik 220 delt på Nils. Ja, da har vi i hvert fall kommet et lite steg videre. Hva skjer nå? Hva skjer nå? Vi må standardisere, ja. Og hva skal vi gjøre da for å standardisere? Ja, eller trekke fra... Ja, men hva er det som skal standardiseres her? Er det x eller x-bar? X-bar, ja. Så hva er det vi må trekke fra da? Myen til x-bar, eller e av x-bar, om vi vil. Ok, da har vi flyttet grafen til origo, da er vi halvveis. Hva gjør vi så? Skvis den sammen og deler på hvilken sigma? Hva er det som skal standardiseres? Så er det sigma til x, eller sigma til x bar som skal deles med? X bar, ja. For det er x-bar som skal standardiseres, da er det sigma x-bar som skal stå her. Ja. So far, so good. Hva er denne gule karen her? Sett, ja, vi kan kalle det for settbar. For du ser at siden den kalles x-bar her, så døper den til settbar. Right? Det er fornuftig, er dere kjenner? Ok, og hva er e av x da? Har vi regnet ut det, tror dere, i oppgave foran? E av den vanlige x-en? Ja, er dere som husker svaret da? E av x, her står det til om jeg i tabellen skal være... 0,75. Ja, jeg tror de fikk det igjen. Så den her er 0,75. Hva det betyr da? At gjennomsnittlig antall biler for en gitt dag, når de slitt over et helt år,
er 0,75 biler per dag. Hvordan er det å selge 0,75 biler da? Nei, det er et gjennomsnitt. Bra. Og standardavviket til X-bar. Ja, det fant vi også i tabellen, eller vi skal sette i tabellen, det var 0,0509. Skal vi se om vi fikk det samme da? Skal vi bare teste og se? Skal vi se, det er oppgave 1 etter denne lurer. Ja, jeg fikk, skal vi se. Det der fikk jeg. Ja, altså jeg tror du må runde oppover på den der. Så jeg tror det er rett det du har, men du må runde oppover her nå. For dette er sikkert en 9,6 bakom her, og da må du runde opp til 10. 9,9, ja. Ja. Og når du skal bare ha 4 desimaler, 1, 2, 3, 4, og så er det 99 der, da må du runde oppover. Da blir det 5,10. Bra? Bra? Og da kan jeg sette inn. Og nå kommer tallet. 1 minus P av Z bar er mindre eller lik. Og nå kan vi sette inn 220 delt på, mange åpningsdager var det, mange forsøk har vi. Mange forsøk har vi per år på å selge biler. 330. Ja, 303, ja. Så N her er antall forsøk. Altså antall åpningsdager. For det kan vi tolke som et forsøk på å selge biler. Minus 0,75 delt på 0,0510. Nå kommer kalkisen. Og dette har jeg lyst til at dere skulle kunne til øving 7 og sånn. Hva er svaret på dette her? Sett inn. En også har et svar. 1 minus P av Z bar er mindre eller lik? 0,46. 91. Er alle enige i det? Ok, bra. Ja, men her er jo bra greier. Minus, ja. Bra. Det var som Søren da. Ok. Og hva er den karen der? Det er Gauss. Dette er Gauss. Hva gjør vi nå? Er dette et problem, eller er det bare å kjøre på? Det er minus i argumentet, og hvordan kommer vi oss unna det? Men er minus når minusen er ikke pluss da? Nei. Ikke gå på den smellen. Ikke gå på den smellen, altså. En minus. Og da blir det her en minus Gauss, sant? En minus det positive argumentet. Parentes, ja.
der det mange som går på en smell, altså. Ikke gjør den feilen der. Ser dere problemet? Ja, for det er altså den her. Og så den karen her. Det er liksom hele han karen der. Ja. Kjøper dere den? Altså, det er den blå karen her som er en minus. Fordi at vi ble enige om før, så at Gauss av minus Z, det er det samme som 1 minus Gauss av pluss Z. Det var en formel. Og hvor står det her i formelsamlingen her? Alle finner det her i formelsamlingen og gir meg et sidetall. Alle slår opp i formelsamlingen og finner den her og gir meg et sidetall. Side 83 i formelsamlingen. Formelsamling. Og hvorfor var det sånn? At hva er den eneren her? Fordi at arealet under hele Gauss-kurva er 1. Og det her er både... Og når vi flytter den over, så er det som står på venstre siden hele arealet. Og det må være like 1. Så spørsmålet på hvorfor den blå her, Gauss av noe negativt, er 1 minus noe positivt. Dette er forklaringen. Ok, og nå tar vi siste steget. Da blir det her 1 minus 1 pluss, ja. Gauss av 0 46,91. Så du ser, den eneren der, den stammer fra det faktum at vi har feil vei her. Denne eneren, den stammer fra den minusen der. Så hvis vi tar og gjør sånn der, og så gjør vi sånn her, så ser du at de tok liv av hverandre, sa to der. De tok liv av hverandre. Så den ene eneren stammer fra det faktum at vi har feil vei her. Og den andre eneren stammer fra det faktum at vi har negativt argumentet. Den ene opphever den andre. Ok, tilbake til formelsamlingen. 0,40... Ja, la oss si 0,47 da. Ok, enig at dette her er 0,47, så å si. Ja, 0,47. Og da har vi 0,4 her fortsatt, og 0,47 er der. Ikke ja? Så det blir 0,6808. Er det noen som fikk det? Ja. Når man skriver det på Gauss-form, bør man ikke da skrive det med de avrundingene som skal til og den rette tallene? Ja, 0,47 tenker jeg på. Ja. Jo, det kunne vi for så vidt ha gjort. Men det som er bra da, det er at hvis du har med 4 desimaler, så er det enkelt å se hvorfor det blir 0,47. Ja, men du har det jo på satsen da. Ja da, du kunne ha gjort det her hvis du ville altså. Skrive 0,47. Men saken er at når du regner det her, så er ofte tallet her oppgitt i 4 desimaler. Og for at det skal være litt symmetri i verden, så bruker du ofte det, ja. Så du bør runde av inn i Gauss? Nei, altså, jeg har gjort det sånn som dette, for da er det enkelt å se. Så ha en fast regel. Det er enkelt. Siden det er 4 i tabellen, så bruk 4 her. Det er bare en enkel regel, for da slipper vi noe problem. De neste timene så blir jeg her og hjelper dere og gjør øving 7. Hei. Hei,
har nå 6 dobbelttimer. Ja. Og det ikke kravet på 10, vet du. Nei. Hvor krise det? Nei, jeg ganske fleksig på det, egentlig. Ja, fordi at de greier over 7 alene nå, så jeg tenkte at de har ikke behov for å fylle opp de siste. Nei. I hvert fall, vi bor et stykke unna målet, så er et stykke å kjøre bare for å fylle opp, liksom. Nei, ikke vits det. Bare si da at jeg sender en mail til Deodat. Vet du hvem det er? Han hjelper læreren. Ja. Og den mailadressen altså, ligger på fronten. Ja. Og så er det at du har snakket med meg, og ting er ok, så fikser han. Da har vi en plan. Super. Helt i orden. Ja, ha det bra. Vi snakkes.